Da når 9. april kom, så var jeg på skolen, og da husker jeg det at Hornbø kom inn, som var lærer, da, og banket på døra og sa til frøken By at nå må du komme her, for der, jeg må snakke med deg, sier hun. Og så kommer frøken By inn, og så sier hun det at det har skjedd noe forferdelig. Det er krig. Nei, altså, vi visste jo ikke hva som ville skje da, og vi hørte jo en masse lyder og sånn da, men vi visste jo ikke noe om det. Og så da, dagen etter da, så kom det da, hele Tønsberg ble evakuert, og da kom det en familie til oss, og det var 3 voksne, og så var det en guttunge på min tid, på min alder. Og vi kom ikke noe særlig godt overens, for han var liksom bygutt, og jeg var jo fra Bondeland. Men det som interesserte meg da, det var at den 10. april, da, dagen etter at krigen brøt ut, så satt jeg opp på fjellet, og så telte jeg til 104 fly. Og det var jo bare tyske fly da, som kom, og da ble jeg jo veldig interessert i dette med fly. Og de dagene der, det var jo... Man var veldig usikker da på hva som skjedde med brødre og hva som var fremtiden. Da. Det var vi jo veldig usikre på. Det var en vanlig dag. Det var litt grått vær, men vi skulle levere poteter og vente en bil som skulle hente dem. Og så... Mens vi drev med det, så oppdaget vi et fly som kom inn over Oslofjorden med retning mot Oslo. Forholdsvis lav høyde, stort transportfly. Det var det første jeg oppdaget. Og da var jeg på tur inn, og det var altså om formiddagen det. Ja, ved 9-tida, tenker jeg, på dagen. Den dagen, da hadde jeg time på Sandefjord sykehus for også å få kontrollert det beinet som hadde brekt. Og jeg hadde bestilt drosje fra Rove og kjørte ut da om morgenen. Og da... Jeg hadde jo akkurat hørt i radioen, og vi hørte jo masse dundring ute fra sjøen. Og så hadde vi hørt i radioen da, at Tyskland angrep Norge. Jeg kom ut på sykehuset, der var det vill uorden, får jeg si. For da, de fleste de sykepleierskene og det som var, de alle var opptatt med å henge opp blendingsgardiner. Så det måtte de ha. Men så var det noe to av de da, som kom, og så, for jeg var gipsa da fra stortoa, og så opp hit. Og så visste jeg at det var grodd helt fint. Så jeg slapp å ha gips og greie på. Men jeg ble jo over der til dagen etter. Og da var det jo, det gikk jo da en 8-dags tid i alle fall, før det kom noen tyske soldater og noe sånt til Sandefjord. Jeg var jo nesten 7 år den gangen da, men jeg husker vi sto bak Uthus og glante på de stygge, svære, svarte tyske flyet. For de fløy veldig lavt, og broren min, som 3 år eldre, han... kom skrikende hjem fra skolen og sa at nå hadde tyskerne tatt Norge. Det var det som det inntrykket. Vi gjemte oss liksom for de tyske flyet. For jeg bodde på Stokke og skulle til Tønsberg den dagen. For det var ikke noen ting som sa det at det skulle komme krig eller liksom. Og jeg gikk på stasjonen og tok toget til Tønsberg og skulle til en møbelforretning der. Og da jeg kom til Tønsberg, så var det jo fullt kaos der.
Og da sa de at krigen har brutt ut. Og jeg fikk ikke gjort noe ærende eller noen ting. Jeg måtte bare reise hjem. Det var, da kom det en hel masse fly over her. Og da sto jeg der. Og den dagen skulle jeg på skolen. Og da kom naboen der borte. Og hun hadde en gutt. Så vi var like gamle. Og da kom henne bort til meg, kom bort til oss, og sa det at det ble ikke noe skole i dag. Ja, vi skjønte vel at det var krig, men vi, jeg vet ikke om vi var klar over hvor ille det kunne bli, vet du. Så, men, nei, det var broren min, Edvard, han tok salonggeværet og fløy opp på loftet, og han skulle skyte ned alle flyene. Han var helt i 100, vet du. Jeg husker det var altså en norsk ubåt som var gått inn og lå, hadde vel kjørt liksom på grunna, inn på grunna, på Engø. Og da var det da en dag som det kom et tysk bombefly, og det fløy i lav høyde i cirkla akkurat over oss på Rove, og så ut, og så skjøt de med kanonene sine, det flyet da, mot den ubåten. Og de slapp vel noen bomber, bare et par tre stykker i vannet der, tror jeg. Men det var bare en nordmann som var ombord, for de andre hadde gått til land og bodde på en gård. Og da han kom seg jo i land, han andre mann også. For det var ikke sånn det at vi gikk og ventet og tenkte som så, og gud, nå kan det hende krigen kommer, kan det hende han kommer før det og det. Det sa vi ikke, for det tenkte vi ikke på. Men hva skulle vi gjøre? Ingen visste noe om verdens ting. De som at det var stasjonert da, i sånne tilfeller, til de nærmeste samlingsstedene. Og her var det blant annet på Notodden og Hønefoss, og de reiste jo av sted. Jeg formidler at jeg skulle ut til garden, jeg visste ingen verdens ting. Det var kaos, rett og slett. Vi visste ingenting, men noen reiste. Men da de kom til Moen, på Moen, så var det ingen til å ta imot der. Men omsider skulle komme noen tyskere her. Hørte jeg det sa, jeg reste ingen sted. Det som skjedde jo, det var jo dagen etter, så var jo, vi hadde jo ny, fin radio. Og den opplyste da var allerede Quisling-regjeringen tatt over radioen. De styrte alt sammen, så da var det bare propaganda. Og det var det akkurat det samme med avisene. Det ble jo da styrt, eller de prøvde jo å være jøssinger, da, som det heter. Men Vestfold Arbeiderblad, det gikk jo inn, det fikk jo ikke drive lenger. Og Tønsbergsblad, det var jo sånn som jeg forstod, de gikk jo da nazistenes ærend da. Og den informasjonen som vi fikk fra avisene, den var jo ikke noe å stole på da. For den bare holdt med nazisterne. Men radioen, den var også det samme. Men der kunne vi jo lytte på andre stasjoner. Men så gikk det jo bare kort tid, så måtte vi levere radioene. Og da hadde vi ikke, og da var det helt taust da. Vi hørte ikke, og så var det jo, man snakker om rykter og sånt, men det var jo voldsomt med rykter. Det kom rykter og sånt, men før da disse illegale avisene kom i gang. Og når de illegale avisene, men det var jo veldig farlig da, for det var jo de som løp rundt med dem, eller brakte dem da. Så jeg vet at til huset vårt så var det svogeren min som kom med den da. Og så leverte det til far da, som far og mor leste, men jeg skulle jo ikke ha noe greie på noe av dette, men jeg hørte jo godt den gangen, så jeg visste jo hva som foregikk, men, og jeg husker far hadde et stort kart på veggen da, som vi fulgte med på da, så
den første tida var nok den kanskje følelsesmessig den verste, da, for da var jo Hitler gikk jo fram på alle fronter, og spesielt på sjøen så var det jo veldig mange som ble torpedert og sånt da. Og det kom jo i den lille grenda Arendal, som det heter nå da, der var det vel 8 stykker som ble, og den siste, det var jo Reidulf Larsen, han ble jo skutt av tyskerne. Vi hadde radio hjemme, altså vi måtte jo levere radioene, men vi hadde 2 radioer som vi leverte inn den ene. Og så mor hadde radio på soveværelset, og hørte jo på engel på London hver dag. Vi hadde jo radioer. De ble jo samlet inn. Og da hadde vi Myrvang og lokale. Det ble satt. Og der rigget de opp da. Og alle radioer skulle inn der. Og da var det noen, husker jeg, en som hadde gjemt det. Han gravde en hule inni et høylad, en stor hule, hadde han radioen der, og så kunne det komme noen til han da om kvelden, i all stillhet da, og da kunne de krabbe litt inn der i den, og høre på radioen inn i den hula. Sånn var det flere som hadde, ikke akkurat sånn tilfelle med et høylad. Det vil jeg ikke si. Men de altså gjemte så godt de kunne den radioen, fordi at der kom det jo liksom noen sendinger fra England, vet du. Ja da, vi så tyske, og det jeg la merke til, de patrullerte jo på veien mot Melsomvik da. Og da var de veldig, veldig flinke til å synge, altså de sang, de hadde en sånn, tyskeren har jo takten. Men de hadde jo øvelser rundt omkring på området hos oss. Jeg husker mor en gang, hun var så litt dårlig for å ha den grås der. Og så kom hun med den søppelbretten med sånn søppel. Og da lå det en tysker, vi hadde en sånn høneløkke inne i gården, den lå liksom for å gjemme seg for de rundt omkring. Jeg holdt på å kaste den rett i UFO, så vi fikk advart henne da. Så, nei da, så de tyskerne var rundt omkring på området, hadde øvelser og greier. Så det. Her var det jeg så de første tyskerne. Da hadde Einar og jeg vært i butikken. Så kom vi over her, så hørte jeg motorsykler oppe i svingen. Og så sier Einar, nå kommer tyskerne. Og da heiv jeg meg, det var en grøft her, da heiv jeg meg ned i grøft her. Helt. Platt, og så kom motorsykkelen også og duret forbi, men da var jeg så nysgjerrig at jeg måtte kikke. Og da husker jeg så disse 3. Det var de første tyskerne jeg så.